Hij boor. Als je de collega. Laf niet veel kost. Weet je met laf niet veel kost. Waar is je goed? Geduurmoord. Geduurmoord, Pepsi. Vi var visst fri för bröd. Ska man handla lite mat? Happy birthday to Paul. Du ska veta du är snål. Jag kommer inte till att sluta och gnål. Så länge du är Paul. Jag ska spisa frukost. Vad fan? Mitt allra första minne, jag kan huska det. Det var att vi var i Rössvika. Og vi var i den leiligheten, den grønne leiligheten. Du hadde funnet fram en Nintendo-dokkade som du hadde DuckTales på. Og så drev du og erta meg og ta lite med at jeg har noe som dere ikke har prøvd. Mens vi på våre sier vi bare joho, vi har prøvd Nintendo. Jeg husker egentlig ikke så mye mer enn det andre enn at vi fant fram Nintendoen. Og så tror jeg han Torleif Jovi kom på besøk og spilte den dagen. Jeg ikke helt sikker, men mange ofte der. Jeg veldig sorry for at jeg og Katrine ikke kan være der på bursdagsfeiringa. Du skal vite at vi hadde utrolig lyst å komme, men sånn er det når vi bor 100 mil unna. Uansett så ses vi til sommeren. Gratulerer med overstått. Feir med måte. Og ikke glem at jeg er veldig, veldig glad i deg. Runde av det hele med et gullkorn fra deg. Pål, Pål, ta oss inn og vitte til kameraet. Kom med gullkorn. Har du sett det? Det var veldig lett. Hva har du sagt? Kom med gullkorn da. Gullkorn! Jeg håper det er kort med Pål. Jesus Christ! Jesus Christ! Det er det som skal suges! Ja, det suger på. Hva er det? Jesus Christ! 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 Jesus Christ!